og merke samfunnsånden. Jeg satt og tenkte på det her på stolen. For en god del år siden så hadde Egil og meg møte i en by. Og så var det på lørdag formiddagen, så gikk vi en tur på byen der, og så var det vertsfolka vi bodde hos. De hadde noen naboer, og så gikk vi sammen med de, og så kom disse naboene, og så ble vi presentert for de naboene. Og den nabofrua, hun var veldig utsidens, så sier vertsfrua der vi bodde, har dere hørt på møtene som har blitt sendt på nærradio? Ja, det hadde de gjort. Og så sier hun følgende, men det er noen rare møter. Og jeg stivna til, så tenkte jeg, ja, den der dama, hun er våken. Og så tillot jeg meg å si, hva er det du stusser ved? Det er to slags møter. Ja vel. Det er et verslig møte, og så er det et kristent møte. Aha. Og vi var helt enige med denne dama. Det var et, som hun benevnte som et verslig møte, og så et kristent møte. Det var en dårlig kombinasjon. Men det er godt når vi opplever med en eneste gang deres samfunn. Det er ikke en annen ånd, men samme ånd. Guds hellige ånd. Vi opplever åndens samfunn. Og hva det er verdifullt. Og vi lever i en meget vanskelig og merkelig tid. Vår broder nevnte dette her, at han var begeistret, han kunne ha lørdagsmøte. Så kan jeg betro dere at jeg var på møte på mandagskveld. Der er en liten forsamling mellom Omli og Treungen. De har møte på mandagskvelden, og jeg pleier å berømme de, og når jeg ut omkring på møter og sånn, så sier jeg jo, der er til og med en liten forsamling oppe i omlivstraktene som er så modig at de har møter på mandag. Det går an det. På mandag og på lørdag. I dag er det nesten slik at det er bare på søndag der er et møte. Nå skal ikke jeg være satirisk, men jeg hadde lyst til å være det. Men hvis det er noen voldsomme, store arrangementer og spennende møter, så kan det være noe, og en haug med artister som opptrer. En artist, et vittne. Jeg opptrer ikke. Dette her er ingen scene, det er en plattform. Og la meg si det med en gang, jeg synes det var så flott å høre på menighetsmusikken når de sang her. Og hva det er vidunderlig at det er enda noen som holder stand i denne tid. Den første sangen som jeg synger her i kveld, har sagt det flere ganger over en lang tid, så er det to sanger som jeg har fått på hjernen, som har også falt ned i hjertet mitt. Og en av de sangene synger jeg som den første her i kveld. Denne sangen har sånn et flott budskap, spesielt i koret. Det er for så vidt ikke en ukjent sang. Adur. Adur. Jeg tenker på hjemmet det kjære, langt bortom på larmende jord, der brudene sine kroner får bære. Nå sa de hos Herren en år, ikke blåkjø, ja, rense i blod. Jeg skal også lese fra det gamle testamentet. Jeg leser for øvrig mye i det gamle testamentet. Vi finner mange vekkelsesbudskap også der. Og er det noe vi trenger i denne tid, så er det vekkelse. Og hvor er det vekkelsen skal begynne? Den begynner i Guds forsamling. Vi tenker titter ofte når det gjelder vekkelse, det er de som er langt der ute, uten håp og uten Gud, men de er døde i sine synder og overtredelser, og de behøver å bli levende. Men vi som Guds folk, mange av Guds folk i dag, sover, og derfor er det nødvendig å bringe et vekkelsens budskap til oss som er Guds folk. At vi holder oss våkne i denne tid. Og da har jeg et sånt veldig fint eksempel. Det er så inspirerende å lese i Nehemias bok. Om ikke du har lest så mye der, så vil jeg råde deg til at du leser. Nehemias bok består av 13 kapitler, og vi finner så mye verdifullt og nyttig her hos Nehemias. Har du din bibel, så slå opp, og så kan vi lese fra det første kapittel, og vi begynner på det andre vers. Da kom Hanani, en av mine brødre, og noen andre menn fra Juda. Jeg spurte dem da om jødene, den rest som var blitt frelst fra fangenskapet, og om Jerusalem. De svarte meg, de som er blitt igjen fra fangenskapet, og nå bor der i landskapet, er i stor ulykke og vanære. Jerusalems mur er nedrevet, og portene oppbrent. Da jeg hørte denne tidene, satte jeg meg ned og gråt og sørget, dag etter dag. Og jeg fastet og ba for himmelens Guds åsyn. Og jeg sa, akk Herre, himmelens Gud, du store og forferdelige Gud som holder din pakt og bevarer din miskunnhet mot dem som elsker deg og holder dine bud. La ditt øre være åpent og dine øyne opplatt, så du hører på din tjeners bønn, den som jeg nå ber for ditt åsyn både dag og natt, for dine tjenere Israels barn. I det jeg bekjenner Israels barns synder, som vi har gjort mot deg, både jeg og min fars hus har syndet. Så kan vi slutte å lese der. En tanke som kommer til meg når jeg leser disse vers, er den. Når Nehemias fikk høre dette budskapet om stillingen i Jerusalem, så kunne jo han ligge snublende nær for Nehemias og sagt som så: Jeg priser meg lykkelig at jeg får være her i Babel. Jeg har en flott stilling hos kongen. Han er en hyggelig mann, han har et godt øye til meg og har veldig bra arbeidsforhold, og alt er trygt og alt er godt. Jo, jeg er veldig lykkelig at ikke jeg befinner meg i Jerusalem. Han gjorde ikke det. Og hvorfor? Jeg er så veldig opptatt i den siste tiden. Vi møter det titt og ofte, så hører vi dette: jeg bryr meg ikke. Og iblant så hører jeg: ikke bry deg. Jeg kommer fra Lindesnes kommune, og der var det en stor kjent mann der i bygda. Han brukte veldig mye det uttrykket: aldri bry deg. Var det noen som kom og klagde på ting, eller ville rette på ting, kom aldri bry deg sann, og avviste folket. Og til og med Jesus, han gir oss en lignelse om kongesønnens bryllup. Når bydelsen gikk ut, og så står det den ene gikk og den andre gikk, og så står det det uttrykket: de brydde seg ikke om det, og gikk sin vei. Venner, vi må bry oss. Vi må bry oss på den måte så vekkelsens ånd og vekkelsens vind kan blåse gjennom våre liv, og vi kan være i stand til å tenne andre. Må Gud hjelpe oss i denne tid. Jeg vil si det også her i Skjeberg i kveld. Vi hører titt og ofte: du må være positiv. Jeg husker en gang jeg kom inn bort til Egil, og så sa han: dere må ta det positivt, så folket kan bli glad og juble og bli begeistret. Så husker jeg Egil svarte denne karen som kom bort og ga oss dette velmente rådet kanskje, så sa han: det er noe som er mer nødvendig enn å være positiv. Det å være sann. Det å være sann. Bringe et budskap til vår tid, som er en frafallstid. Jeg har sagt, og jeg sier det igjen: hvis det har feil, at det er pessimistisk og nærsynt, og det viser seg det er slik, så skal jeg legge meg langflat, og jeg skal be både Gud og mennesker om tilgivelse, for ikke har sett og skjønt det. Men dessverre, jeg tror jeg har rett. Det er frafallstid. Frafall fra ordet. I alle retninger opplever vi det er en oppløsningstid som er så uhyggelig, og Guds ord blir tilsidesatt. Det er ikke så nøye, og det er ikke så farlig. Og så hører vi titt og ofte, for Gud er jo sånn en kjærlig Gud. Han ser mellom fingrene på alt dette som er i vår tid. Når Nehemias fikk besøk av denne slektningen sin og noen andre der fra Jerusalem, så begynner han å spørre. Og så står det til med de som er igjen i Jerusalem. Og så fikk han høre hvordan tilstanden var. Folk er i stor ulykke og vanære. Jerusalems mur er nedrevet, og portene de er oppbrent. Ser vi noe av det? Ja. Muren revet ned her, og revet ned der. Porten Det er fritt frem for alle ting. Jeg skøyer litt med dette her. Vi kom til Minsk, for det var først på 90-tallet. Og der kom vi til en stor forsamling i Minsk. Vi hadde en broder som kjente en av brødrene i forsamlingen der, og vi ble invitert, vi var på gjennomreis, at vi skulle komme til formiddagsmøte og skulle være med der og synge, og vi kom inn, og vi ble ikke så veldig vennlig mottatt. Det var litt kjølig, vi måtte sette ned, Egil måtte sette ned trekspillet sitt der ute i gang, og jeg måtte sette ned gitaren. Og så ble vi invitert ned i underetasjen, og der satt der 24 alvorlige brødre der ved et stort bord. Og jeg talte disse her, og jeg lo i mitt indre, de 24 eldste som vi kan lese om i Åpenbaringsboken. Det var jo veldig alvorlig, der satt de veldig alvorlig, og tolken da, Frøyshinder, han ble spurt. Hvem er disse to evangelistene? Hva er det de holder på med? Hva forkynner de, og så videre? Hva forkynner de om forsoningen? Og vi måtte gjøre rede for det, og vandringen, og så videre. Ja, ja, det begynte å lysne etter hvert. Men så var det to ting til. Skal det være håndklapping i møtet? Skal det være noe drama og slike ting som skal presteres? Og vi lo når vi fikk dette spørsmålet, og tolken vår, han forklarte dette her til disse alvorlige brødre som satt der. Og når de fikk svar på hva vi holdt på med, og at det var å forkynne evangeliet om Jesus, så hørte vi et rungende slava bogo, som betyr priset være Herren. Og så ble vi på russisk vis ønsket velkommen med kyss på begge kinnene, og vi fikk lov å ta del i møtet som skulle skje der. Det var ikke så dumt. Jeg pleier å si at jeg har aldri blitt konfirmert, men jeg ble konfirmert der borte i Minsk som en gammel mann i den menigheten som vi kom til, og vi fikk oppleve en søndag der som vi aldri skal glemme. Portene nedrevet. Alt får passere. Alt får komme på våre talerstoler og på plattformer. Vi kan si det var ikke slik før, men slik har det blitt. Og så ser vi resultatet av alt dette. Venner, det er tid å rope til Gud. Det er tid til å innvie seg til Herren. I bønn, i faste, og rope til Gud. Inne i Oslo var det to søstre som var gift med to brødre. De bodde fint, de bodde oppe i Holmekollåsen og hadde en villa der. Alle disse her var frelste mennesker, men en av disse, Lydia som hun hette, hun var et gudgrepet menneske. Så forteller hennes søster Ruth noe til oss som jeg aldri vil glemme. Hun sier, vet dere hva Lydia gjør hver kveld? Om vi er hjemme da. Så går Lydia, fordi de bodde i andre etasje, så går hun ut på verandaen der i andre etasje. Ser utover Oslo by, løfter sine hender og ber for Oslos by og befolkning. Det gjør hun alltid, sommer og vinter. Så går hun der ut og står på verandaen sin og ber for Oslos befolkning. Vi hadde begravelsen etter denne Lydia. Det var ikke så mange som visste om hvem som var død. Det var ikke så mange som visste om hvilken forbeder denne kvinna hadde vært for Oslo. Og jeg husker hva Egil talte om ved båra der ved Lydias begravelse. Det er et stort tre i skogen som er falt. Og i sannhet så var det det. Og om Herren måtte forrøre ved oss alle sammen, så vi ble forbedere, så vi var brødre og søstre som var innvidd til Herren. Og gjorde som de før i tiden sang på søndagsskolen. Bygge Guds rike, bygge Guds rike, bygge Guds rike her på jorden. Hva gjorde Nehemias? Innenfor Guds ansikt med sitt liv, i bønn og påkallelse, med gråt og tårer, i faste og bønn. Og vi kan lese videre her i dette kapitlet, eller i det andre kapitlet, så en dag når han er på jobb, denne Nehemias, så ser kongen på sin tjener. Det var da svært og dårlig Nehemias ser ut. Han må være syk. Og han er så bedrøvet for at hele hans ansikt og alt var preget av dette her. Og kongen spurte, hva var det? Er det en hjertesorg du har? Spurte kongen. Og til det kunne han svare. Det var en hjertesorg han hadde for de som var igjen der i Jerusalem. Og så skjer dette underfulle at kongen gir han fri. Og han får reise opp til Jerusalem, og der setter han i gang med å bygge opp muren. Sette inn portene. Og brødre og søstre, vi må holde på å være murbyggere. Vi må holde på å ordne de portene som er sundrevet og er oppbrent, og sette de inn igjen og være med i Guds verk og Guds rike som aldri før. Her i det andre kapitlet så leser vi også om han kommer til Jerusalem, Nehemias, og en natt så tok han og reiste omkring der i byen for å se om det var slik som det var blitt han fortalt. Og han ser jo det er presis som Hanani og de har fortalt meg, sånn er det her. Og så tar han en beslutning. Han kaller sammen de som hadde bestemmelsesrett og hadde lederverv der i Jerusalem. Og så stiller han dette spørsmålet. Ser dere den ulykke vi og dere er i? Ser vi den, brødre og søstre? Ser vi den ulykken vi er i? Hva gjør vi med situasjonen? Jeg sier det ikke bare for å ha noe å slynge ut til dere her i kveld, men jeg sier det også til min egen sjel. Så når jeg leser dette her, så lar jeg dette vekke budskapet gå også gjennom mitt hjerte. Og jeg sier, Herre, åpenbar deg for meg, så jeg får se dette, Herre. Åpenbar deg for meg på slik en måte at en ser det og gjør noe med det og bryr seg. Våre slektninger, naboene våre, arbeidskamerater, og overalt hvor vi ferdes og er, og for noen muligheter vi har, som vi titt og ofte lar gå forbi oss. Blir det noe av dette her som vi leste her i det første og i det andre kapittel som er sitert fra? Det ble noe av det. Halleluja! Dagen kom da muren var reist igjen. Dagen kom da porten var satt inn igjen. Og de kunne holde høytid og fest i Jerusalem. Det er herfra også vi har disse ordene. Gleden i Herren er vår styrke. Det ble forkynt der i Jerusalem under den store festen, som det var både gråt så det lød, og det var glede og jubel over det som var skjedd. Det var en som hadde blitt grepet og hadde fått nød i sitt hjerte for tilstanden i Jerusalem. Og han satt i gang med dette gode verk, og det lyktes. Halleluja! I det siste så har jeg samtale med brødre og ellers med venner. sagt og sier vi må be Gud oppreise vitner i vår tid. Vekke røster som står på muren og forkynner den rette vei. Forkynner sannheten ut fra Bibelens ord. Jeg skal ta med bare ikke være negativ, men det var mange ting jeg kunne ha lyst til å si, og som vi ser og vi opplever omkring oss, både fra det ene og det andre holdet, og vi rystes over alt dette vi ser som kommer over Norges land og befolkning. Så brytes muren ned der, og så brytes muren ned der, og så ser vi det, vi oversvømmes av villfarelse og ting som ikke leder til Guds ord og til Guds frykt, men bort fra Herren. Kjære Gud, vi kjenner nød i våre hjerter. Jeg pleier av og til å fortelle, når jeg går hjem og sukker og stønner litt, og kona mi hører på det, så hender det at hun sier til meg når jeg riktig går og sukker og stønner, ser alltid lyst på livet. Men det er ikke så lett. Og alltid se lyst på livet når en ser situasjonen som den er. Men det stemmer en til nød. Vi kjenner smerter, rop til Gud. Forbarm deg, Herre, med vekkende tider over vårt kjære land, over vårt folk. For år tilbake var vi nok så mye borte i Østeuropa. Og når vi så forsamlingene borte der først på 90-tallet, fullpakkede lokaler, mennesker i nød, mennesker med glød, sjeler ble frelst og lagt til forsamlingene og til Guds menighet. Jeg sa det gang på gang. Vi kjente som en broder borte i Sverige sa, det var noe han var avvindssyk på, så sier Norge så lærer vi å være avvindssyk, det er ikke bra. Jo, sa han, andelig avvindssyk, sa han, det er en mye bra sykdom det. Så det mente han var fullt tillatelig. Og noe av det opplevde vi når vi var der borte i Østeuropa og så den nød og glød. Og hvilket resultat det ble. Gud gi, bror og søster. Dette var kanskje ikke noe oppmuntrende for noen av dere, og noe som gir grunnlag til jubel og glede. Men jeg tror det er et budskap som er aktuelt for oss alle, alle sammen. På høy og lav, hvem vi er nær. Vi som er Guds folk, tror jeg dette er et budskap for. Må Gud hjelpe oss. Jesus. Vel skal vi synge øvelser. Berit finner frem en sang her som heter Jesus måtte til Golgata. Ikke for sin egen del, men for din og min del, så måtte Jesus til Golgata. Fra himmelens skjønnhet til jordens kval, villig han ofret seg. For oss å kjøpe fra synden fri, gikk han den tonfulle vei. Til Golgata, for å frelse meg. Jesus måtte til Golgata, det var ei annen vei. Stille, saktmodig, han vandret om, søkte redde synder i nød. Han gjorde vel, men ble med står, står. Led Fader vår skyld, korsets død. Jesus måtte til Golgata for å frelse meg. Jesus måtte til Golgata, det var en annen vei. Kom i ditt hjerte til Jesus nå, han offret allting for deg. Han tilgir synd i ditt hjerte vondt, skjenker sin fred og sin vei. Jesus måtte til Golgata for å frelse meg. Jesus måtte til Golgata, det var en annen vei. Jeg synes det var veldig fint å være her i kveld, og veldig flott å høre menighetsmusikken. Jeg har vært med i menighetsmusikk i nesten hele mitt liv, men den ble lagt ned, dessverre. Og det er veldig godt å være med å synge og vitne om Jesus, vår frelser og forløser. Og det har vært alvorlig å høre. Men når Ragnar begynte med det at han som er med oss, han er sterkere enn han som er i verden. Så vi ikke har grunn til å prise Jesus og love hans navn. Og det står så fint at han har fredstanker med deg, ikke til ulykke, men for å gi den framtid og håp. I verden har vi ikke mye framtid. Det ser vi, det mørkner til, det blir vanskelig. Jeg hadde en nødtelefon i dag fra et sted i landet. Det kom ikke folk på møter, og det er helt ånd, liksom. Men så må vi ikke gi opp håp at Jesus, han kan. Vi vet han kan, men at han kan få slippe til, at vi kan åpne oss for han. Og vi vet at da har vi en god framtid. Da har vi en trygg framtid når vi vandrer med Jesus. Og han har fredstanker i oss. Ikke til ulykke, men for å gi oss framtid og håp. Og da kan vi være med å bygge kommunen. Amen. Når solen går ned og aftenens fred seg senker så stille over jorden, du lukker din dør, tenker samme før. Jeg venter med det til i morgen. Jesus frelser i går, og han frelser i dag. bare badeloen her i kveld.